Ja vel, men da vil vi deg ønske velkommen til en ny onsdag, der Letta og Finn deler fra sitt hjerte i ord og tone. Det er sant. Og det er herlig. Ja, det er herlig. Startet på et nytt år, kommet ut i januar nå, og tiden går fort. Det går veldig fort. Så det er så sterkt å vite også det at vi har en evighet i vente også. Det er sant. Sammen i himmelen med Jesus. Det er sant. Og ja, skal vi synge litt om kanskje den litt fortiden? Ja, vi tar og starter med en sang som handler nettopp om dette med å bli kristen. Ja, riktig. Og hva mennesker litt møtte oss med litt forskjellig. Den taler egentlig veldig godt. Tenk ikke å si noe mer om det. Nei. Da jeg ble en kristen, var det mange som sa, det er nok kun en overgang. Han ga meg en indre harmoni. Jesus går med å bevare meg hver dag. Han som formåte å frelse meg, han formår å gå bevare meg. Han som en dag tog min synd på seg, han har siden vært med. Først nå kan jeg si at jeg fri. Han ga meg en indre harmoni. Jesus går med å bevare meg hver dag. Jesus sa til sine venner mens han gikk omkring, søk Guds rike først, og du deg mangle skal noen ting. Tusenmøll har etterpå bekreftet disse ord. Jesus gir slik fred til en vær som tar imot ham og tror. Han som formåte å frelse meg, han kommer og bevare meg. Han som en dag tog din synd på seg, han har siden vært med. Først nå kan jeg si at jeg fri. Han ga meg en indre harmoni. Jesus går med å bevare meg hver dag. Hvem som formåte å frelse meg, han formår å gå bevare meg. Han som en dag tog din synd på seg, han har siden vært med. Først nå kan jeg si at jeg fri. Han ga meg en indre harmoni. Jesus går med å bevare meg hver dag. Jesus går med å bevare meg hver dag. Ja, det er godt å vite. Ja. At han alltid er med. Han er med oss alltid. Alle og bevare oss. Ja. Så uansett hva mennesker har møtt oss med å si at det er sånn som vi sang om her, så bare merker de at ja, du, det er noe. Og så har vi fått noe så mange gjennom, ikke hva vi presterer, men gjennom Kristuslivet vårt, så har vi fått mange mennesker med på himmelveien. Amen. Og det som tror jeg er viktig i dette med å leve Kristuslivet, det er ikke først og fremst det som kommer ut av munnen vår, først og fremst, men det er livet vi lever. Ja, det vittner vi vel så mye. Ja, enda mer. Og så må det stemme overens. Ja, teori og praksis. Teori og praksis. Det vi snakker om. Ja, ja, ja. Det må også vises i handling. Ja, viktig, veldig viktig. Og det største og viktigste av alt, det vi kan gi dem, vi skal gi dem Jesus, og så skal vi få vise livet vi lever, at det er preget av Guds kjærlighet. For kjærligheten er det viktigste, og det viktigste vi har, nettopp det som en kristen, å få vitne om det Jesus har gjort i oss. Ja. Og da begynner vi merker det at vi blir bare fylt med en indre kjærlighet,
at vi elsker mennesker, vi blir glad i mennesker, uansett, uansett, aldri uansett. Sånn som på bussen og kjører og jobber der, og mennesker i møte, så får prate med oss, sånne ting. Og mange får vittne for det, og det så sterkt, altså. Du merker det at de går inn, altså. Så takk og lov. Ja. Amen. Så, jeg har to herlige vers her. Det står i Matteus. Ja, kom igjen. Sjette kapittel, og vers 32 og 33, tror jeg blir. Sett meg først i livet ditt, og søk Guds rike framfor alt annet. Så vil jeg gi dere alt det andre dere trenger. Så vær ikke bekymret for fremtiden, eller for morgendagen. Ta hver dag som den kommer, for morgendagen kommer fort nok, og hver dag har nok med sine egne utfordringer. Det er nettopp det. Vi skal ikke bekymre oss for morgendagen langt fremover. Vi skal ta en dag i gangen, og så skal vi gjøre det beste ut av det. Jeg synes det er så god den oversettelsen. Hver dag har nok med sine egne utfordringer. Ja, for i en gammel oversettelse står det hver dag nok med sine egne plager. Ja. Men utfordringer, det er så mye bedre ord. Ja, riktig. Veldig, veldig bra. Og så er det nettopp det der med at det er sånn bønn som stadigvæk i mitt indre. At, for vi er ikke fullkommen langt ifra, men Jesus, alt for må vi i han som gjør oss der. Han er fullkommen. Ja, han er fullkommen. Og han bor i oss. Ja, takk og lov. Og han elsker oss og sånne ting. Og det er nettopp det at om vi av og til går litt feil, tror litt feil, for vi er underveis, så er det nettopp det at, Jesus, ta meg som jeg er. Bare før meg tilbake, nærmere inn til deg. Og det er en bønn, det er med at, La selgen mitt, alt det der som er mitt egen, da bare dø bort. Ego. For det at det gjør meg, så vi skal synge en sanger nå, dette med at vi skal være sterke, vi skal være en klippesten som vi skal synge om her, en som skinner klar og ren til mennesker rundt oss, og la ditt liv stråle frem i meg, og gjøre bare til deg. Og den som bønner mitt indre, at la mennesker takke deg, Herre, for at jeg er til. At på den måten at jeg får vise menneskene deg, Jesus, til det som er med vårt. Og hovedgren på Gud og Jesus, det er kjærlighet. Ja. Han er kjærlighet. Han skapte kjærlighet. Ergo skal vi som troende være fylt av Guds kjærlighet, så vi skal få lov å være med og spre ut til andre mennesker. Ja, det er veldig. For det står jo det i 1. Korinterne 13, det er jo kjærlighetskapitlet, at om vi kan alt, om vi vet alt, om vi kan utrette alt, forstår alt, men om vi ikke har kjærlighet, så duer det til ingenting. Så derfor er det viktig at vi viser kjærlighet og har kjærlighet til hverandre, for da vil vi oppleve et lite stykke himmel på jord. Det er sånn. Jesus, ta meg som jeg er. Jesus, ta meg som jeg er.
world away. Take me deeper into you. Make my flesh life melt away. Make me like a precious stone. Life of Jesus shining through, giving glory back to you, giving glory back to you. Ja, det er bare en bønn. Ja, det er sant. Og det er sterkt bønn. Jesus, ta meg som jeg er. Og det er godt å vite at han tar oss akkurat sånn som vi er, og så gjør han oss, han, når vi lar han få forme oss, så former han oss etter slik som han vil vi skal være. Og så er vi skapt ikke til kopier, men til originalet. At hver enkelt er forskjellig. Og samme måte som vi tar en tommel, vet du, tar et fingeravtrykk, så er det kun den her jeg setter på den, det er kun mitt fingeravtrykk, så er akkurat slik som den. Og vi er dyrebar akkurat sånn som vi er. Du er høyt elsket, nettopp sånn som du er. Ja. Det var nettopp som du sa. Ja. Vi er skapt til originalet. Ja. Vi er ikke kopier. Ja. Vi slipper å være lik. Ja, og så er det så stort det med at Gud han skapte oss i sitt bilde. Ja. Han skapte oss mange, mange forskjellige ting når han skapte jorda. Han skapte blant annet dyr, han skapte blant annet apene og sånne ting også. Men så står det helt til slutt at han skapte mennesket i sitt bilde. Så vi er ikke noe fra apene, men Gud skapte oss i sitt bilde. Han skapte mennesket. Ja. Så det er godt å vite. Ja, det er sant. Ja, veldig bra. Så det er den siste sangen vi skal synge nå. Det er en sang som heter Fall til ro, og den er veldig sterk, for det er mors sin sang. Ja. Det er litt spesielt. Du blir alltid rørt da. Ja, det blir. Og hun er jo hjemme hos herre nå. Ja. Og alltid når vi skulle, når vi var i plass av samling og sånn, sammen. Så var det jo alltid det at den måtte vi ta til slutt. Ja. Og det er noe som følger oss. Og det som var veldig sterkt med mor, det var det at hun var jo en troende. Og hun satt ikke lyset sitt under en skjeppe, men hun satte det i staken, så det lyste. Og hun sang jo masse, ja, sang masse ting rundt omkring. Så du har jo arvet masse, masse, både av far din og mor din. De var jo musikere. Ja, det er mye sånn musikk bakover også. Og så er det veldig kjært at det går fremover. Ja. At barna våre og barnebarna. Nei, så var glad i samme musikk. Han far sa jo det at han vil ikke legge seg bort til hvem han skal gifte med meg. Men du tror at hun bør være litt interessert i sang og musikk. Eller du tror hun får det kjedelig. Og det er helt sikkert. Ja. Så, men det var det jeg skulle bare si. At hun var dessverre dement de siste årene hun levde. Men en ting hun var veldig klar på, det var alt det der når vi begynte for eksempel å lese en del av for eksempel salmene, jeg løfte mine øyne opp til fjellene, så kunne vi stoppe, så tok hun, fortsatte og videre. Og når vi sang sanger, så hadde hun det. Da kom det. Ja. Men ellers så tapte hun seg veldig mye, hun kjente jo ikke igjen deg, hun kjente jo ikke igjen barna. Det er jo bare tenk på det at vår ånd, visner aldri bort. Det er nettopp. Den dør aldri. Den dør aldri. Så når du kom inn på åndelige ting, da var det bra. Ja, det er snart. Fall til ro. Fall til ro, kjenne at jeg er Gud, det er det. Fall til ro, og kjenn at jeg er Herre. Fall til ro, ja, sett deg bare ned. Fall til ro, og vit at jeg er din Gud. Jeg vil gi deg takke Israels Gud. Jeg vil lovsynge din frelse, han som ga meg dette bud. Fall til ro, og kjenn at jeg er Herre. Fall til ro, ja, sett deg. Fall til ro.
vill kalle dig till glede. Jag vill kalle dig till sang. Du må lägga världen bak dig. Du får säga i mitt namn. Far till ro och känn att jag är här. Denne tiden tar vi programmet her, og vi bare ønsker deg hjertelig velkommen tilbake igjen. Takk for du som ser på. Ha det godt, Guds fred.